utan ledningen. Så de hade haft möjlighet med 400 ut så kommer med en inspel. Alltså, jag är dansk. Jag är 55 år. Jag kom till Norge för 26 år sedan. Jag är utan barnvärnspedagog. Och kom till Norge och har jobbat i barnvärnstjänsten i stort sett. Det är de första många åren. Och så fick jag tunnelsyn, kikarsyn. Det fick jag i 2000. Då hade jag jobbat i barnvärnstjänsten i andra lite. Jag hade just tagit en vidareutdanning som terapeut. Och hade drömmar om att skulle starta för mig själv som selvstendig näringsdrivande. Jeg hadde just kjøpt et hus på Blakstadheia, litt sånn utenfor kollektivruten. Jeg hadde en sønn på 6 år som skulle starte på skolen. Så jeg var liksom på et sted i livet hvor det å få en sånn diagnose, det ble en kjempeomvendning. Min identitet på det tidspunktet var at jeg var en sterk, uavhengig, selvstendig, selvkjørende dame. Jeg kjørte gjerne bil, jeg kjørte gjerne langt og lengre enn lengst og til Danmark og ikke sant. Og jeg var veldig opptatt av overfor min 6-åring og mine 2 bonusbarn å være en god rollemodell. Så det var sånn at min situasjon, og den er lik til mange, mange andre synshemmede, at det var tilfeldigheter som gjorde at jeg var heldig og fikk gode hjelpere innen mitt liv på tidlig tidspunkt. Det er det veldig mange som ikke er. Så i løpet av, altså fra 2000 og helt frem til 2014, så klarte jeg å jobbe full tid. Og det var fordi at jeg hadde gode hjelpere som hele tiden var inne med sånne EU-kontroller, kalte jeg det. For det var liksom sånne helhetsvurderinger. Og det var nye hjelpetiltak som kunne avlaste og hjelpe. Så jeg fikk mye tilrettelegging, særlig i forhold til jobb. I løpet av disse 14 årene så bytte jeg i 2009 til min drømmejobb. Altså jeg hadde jo en plan om å bli selvstendig næringsdrivende terapeut. Det ble jeg ikke, men jeg bytte over til å bli terapeut i alternativ til vold. I Arendal i 2009. Og da har jeg jobbet fra 09, januar 09 og helt frem til 14. I 14, da møtte jeg veggen fullstendig. Da hadde jeg brent mitt lys i alle ender over noen år. Og gikk ned med stress og utbrenthet. I midlertid så var jeg så glad i jobben min at jeg ville tilbake til jobb. Det koste hva det koste livet. Og disse gode hjelperne kom jo på banen igjen. Og det ble lagt til rette. Jeg vil si at RP, retinitis pigmentosa, er en sånn kronisk progredierende netthinnelidelse. Det kan ikke gjøres noe. Det går gradvis mot blind. Ingen kan si når og om nå, ikke sant? Men en har liksom den prognosen da. Nå ser jeg som sagt igjennom et sugerør. Jeg er blind i mørket. Jeg er blind i sterkt lys. Jeg er blind i snø. Og er også blind i disse overgangene. Så mine største utfordringer er å få overblikk og orientere meg. Altså topografi er en kjempeutfordring. Mobilitet, så jeg tar seg frem, jeg går med hvit stokk over alt hvor jeg ferdes. Men mest av alt så tar alt jeg gjør tar uendelig mye lengre tid, og jeg bruker uendelig mye mer energi på alt jeg skal foreta meg. Så jeg var sykemeldt i vel et halvt år. Og da var det som sagt en ny tilretteleggingsprosess, og jeg måtte etter hvert erkjenne at jeg kunne jobbe bare halvtid. Så det gjorde jeg da fra jeg kom på banen igjen, og helt avgjørende for at jeg kunne komme tilbake i jobb, var at jeg fikk innvilget BPA. Jeg fikk innvilget 20 timer i måneden. Og det er jo et lite vedtak, ikke sant? Det er få timer. Men for meg har det betydet et være eller ikke være i jobb. Jeg er en veldig dedikert terapeut. Og jeg har kunnet fortsette med å bidra på arbeidsmarkedet med det jeg er god til. Jeg har kunnet utgjøre en forskjell for andre mennesker. Jeg får veldig gode tilbakemeldinger fra mine klienter og mine kolleger. Det har også betydet uendelig mye i forhold til min fysiske helse. Altså, jeg har kunnet fortsette å være opptatt av hva jeg putter i meg, ikke sant? Altså, for det å på en måte holde på med disse dagligdags gjøremål er jo en kjempeutfordring. Men fordi jeg har hatt BPA til å hjelpe meg å handle, og noen ganger å lage noen måltider eller legge til rette for det, så har jeg kunnet fortsette å holde meg fysisk ved like. Jeg har kunnet fortsette å trene.
Og det å få avlastning på noen av de praktiske feltene betyr også at jeg har fått tid til å restituere i forhold til å være på jobb. BPA har vært fullstendig avgjørende i forhold til min psykiske helse. Jeg har kunnet opprettholde en identitet som en aktiv, selvstendig, selvgående, uavhengig dame på mange av livets fronter, ikke sant? For det er jo ikke sånn at det er sånn hele tiden. Jeg står jo i en masse situasjoner hvor jeg er helt avhengig av hjelp. Men det har betydd nok til at jeg har kunnet fortsette å være den jeg er. Den jeg føler meg som inni. Britta som blir regnet med, og som kan bidra, og som for eksempel kan komme og få lov til å formidle og si noe om, ikke sant? Jeg har ikke bare visnet bort i en sofa-krok, fordi jeg hadde blitt deprimert og gått ned med flagget fullstendig. Jeg har fortsatt å være sjef i eget liv, kaller jeg det. Altså, det har BBA kunnet bidra med. Jeg har også, selv om jeg kommer fra Danmark, og har jo ingen familie, jeg har en sønn, men jeg har opprettholdt det nettverket som jeg er helt avhengig av. Ikke bare i dag, men jeg er 55 år. Jeg skal leve et liv også som pensjonist, og jeg skal leve et liv den dagen jeg blir 100% utført. For jeg holder ikke til jeg er 67, det skjønner jeg. Så for at ikke jeg skal på en måte visne hen tidligere, ikke sant, så er det helt nødvendig å opprettholde den tilhørigheten, den tilknytningen, det sosiale nettverket jeg har, og det har jeg også klart. Og så er det jo det med å delta og bidra i, jeg holder på å si, det vanlige livet, kultur og organisasjonsliv. Vi sitter begge to i styret i Blindeforbundet, og det hadde jeg heller ikke hatt overskudd til, hadde det ikke vært for BPA. Så det å føle seg betydningsfull og få lov til å medvirke. Og ikke minst så hadde jeg som sagt en sønn på 6 år, som jo var vokst opp med en selvstendig, selvgående mor. Og det forbannet jeg meg på, at jeg skulle bli med å være. For jeg ville at han skulle bli en... Jeg ble alltid litt rørt når jeg snakket om det. Det var så viktig for meg at våre unger skulle fortsette å se på meg som den sterke kvinne jeg hadde vært. Og når jeg nå har en sønn på 25, som bor i Oslo, og er i gang med utdannelse til sosionom, og han er blitt en flott, selvgående ung mann som står på egne ben, og som ikke er min hjelper. Han er ikke bekymret for Mosi. Og når jeg snakker med han, og han sier, mamma, du er min fremste rollemodell, så tenker jeg at det har jeg fått til, takket være BPA, 20 timer i måneden. Det er ikke et stort vedtak, men det har betydd altså liv og død for meg omtrent. Så det var mye. Ja, vi har jo fått i oppdrag av Beate å organisere et møte med samferdselsministeren. Så det holder vi på å prøve for det, men, og det er for å følge opp dette med TT. Så da blir det gjerne invitert på kanskje en tur til Oslo, jeg vet ikke hva som vi får det til, men et eller annet gjør vi. For det er litt viktig at vi ikke slipper fokus på det temaet. For det er jo helheten, ikke sant, som du sier, alt fra BPA til transporter og kommer seg til å dra. Det sier det. Ja. Ja, da vil jeg takke Arne Wiborg for besøket her i Lillesand, med møte med Blindeforbundsrepresentanter. Jeg synes det var veldig nyttig, og jeg håper du var for det. Absolutt, det har vært veldig nyttig og lærerikt, så takk for at du kom. Ja, det var hyggelig.